morgen. Prøver å se ut som jeg ikke nettopp har stått opp, men jeg har nettopp stått opp. Jeg var på byen i går. Ja, og så sier man det, og så høres ut som jeg liksom, for jeg drikker fortsatt ikke alkohol. Men hun var på byen. Så jeg satt og festet rått med colaen min på byen i går. Så, men. You crazy animal. Ja, yeah. Men nå skal vi spise frokost. Vi har den kalde, hva heter det, havregrøten som vi lagde i går. Den er i vloggen fra søndag. Ja, så da skal vi bare ha på litt rosiner. Man kan også ha banan oppå, men det har ikke vi. Det har vi ei. Mest fordi at vi har bare ikke banan. Så da tar vi rosiner i stedet. Rosiner er veldig godt, da. Det er veldig godt, i hvert fall til havregrøt. Jeg skal ikke ha sånn på. Du vil ikke ha mer sånn på? Nei, takk. Vi kan jo ta litt mer sånn agavesirup på. Det kan man gjøre over, liksom at man kan ta litt sånn, ja, litt mer over der da. Vi er midt i filming, derfor bråket. Jeg har på meg kokkejakka mi fordi vi filmer en matlagingsvideo. Så skal vi ut til mamma og spise. Vi lager en vegansk chili-gryte i dag faktisk. Som jeg og Pia har kommet opp med helt selv, så det ble jo spennende å se. Vi er nå ute hos mamma. Dere ser gården der mamma bor der nede. Dere ser mamma bak meg. Og vi driver bare og tar en hel haug med bilder, for jeg hadde lyst til å ha et litt sånn høstblogginnlegg på bloggen med masse bilder som vi har tatt. Og da er det veldig fint å ta bilder her ute. Så vi er kanskje litt sminka for en tur i skauen, men sånn skjer. Så nå skal vi inn i busken, skal vi finne Guro. Au! Uten å skade oss veldig. Guro sliter litt med tre, ser det ut som. Oi! Skal vi se. Da er vi ferdig med bildene, men det er liksom... Se på den utsikten som er her, da. Det er jo helt utrolig. Det er veldig, veldig fint her. Og vi har fått en hel haug med fine bilder. Og jeg ser hvor rødt håret mitt ser ut når jeg er ute sånn her. Det liker jeg. Det er vel egentlig så rødt håret mitt er. Det er bare at når man får sånn riktig lys, så blir det mye bedre. Vi skal spise en hjemmelaga vegansk chili. Og så har vi bare noen rundstykker til som også er veganske selvfølgelig. Dette er en oppskrift jeg og Guro har kommet opp med selv, så det skal bli veldig spennende. Var den god? Veldig god. Så bra. Og det sterke kommer nå. Ja. Ordentlig søndagskos. Vasking av sminkekoster. Det er det kjedeligste jeg gjør noen gang, jeg bare sier det. Det er liksom ikke litt morsomt engang. Vi bruker da Natusan Milk Hair Baby Shampoo. Veldig greit. Vi har en video på hvordan vi gjør det her. Har vi ikke det? Ja. Jeg pleier da bare å ta litt i håndflata mi. Så tar jeg kosten. Jeg passer på at jeg holder den veien, sånn at ikke det skal komme vann oppi her, for da løsner den. Og så bare tar jeg litt vann på kosten. Dupper den opp i såpa, og så bruker jeg på en måte fingrene mine til å... Og vaske den sånn, og så er det bare å skylle den når du er fornøyd med at den er ren. Da er jeg ferdig. Det tar egentlig ikke så veldig lang tid, det er bare at det er så fryktelig kjedelig. Men nå har jeg i hvert fall fått vasket dem, så de er klare til... Jeg skal til London, jeg skal ikke ha med alle de her til London selvfølgelig. Jeg tenkte jeg skal ha med de som er sånn... Hva heter det? Falske sånn, av den spesielle Real Techniques-tingen. Og så skal jeg ha med de ekte Real Techniques-greiene mine. Jeg klarer aldri å få med den S-en. Real Technique. Folkens, det har skjedd. I dag så har jeg lagt ut bilde av... Petter! Nei! Det var veldig rart. Det kommer til å bli
Vi kommer aldri til å huske at vi kan si Petter. Nå måtte jeg tenke, den satt langt inn å kalle den for Petter. På Instagram og på Facebook-siden til Norway Twins, så er det nå lagt ut bilde av meg og Petter, som da er det og kjæresten min. Step 1, folkens, han har blitt med på bildet. Men nei, det er veldig koselig at han ville det. Pluss at vi kan si navnet hans. Ja, pluss at det var greit at han var Petter og ikke det. Så ja, det er veldig koselig at han ville det. Ja, I know. Cut! Vi lager vår middag. Vi måler opp mandelmelka. Og så må vi bruke en sånn flytende rapskokostingen. Vi har kokt her. Så skal vi ha oppi litt mandelmelk, og så skal vi ha oppi 15 gram sånn. Jeg vet ikke hvor mye 15 gram er, vi sier at det er sånn. We're gonna wing it! Blande esken så kan vi se hva vi lager. Den her ser ut som jeg må klippe opp. Vi lager den her som vi fikk i den ene veggisboksen vår. Hvorfor vil du ikke fokusere, dude? Der. Er telefonen min en dude? Ja. Så det er da vegansk... sånn, hva heter det? Mac and cheese. Mac and cheese. Herregud, du står der. Som du står. Men så vi driver bare nå. It smells a bit funny. Ok. God. Står det ikke på esken at den her skal nå stå sånn her i et par minutter også? Jo, den skal stå sånn. Hvorfor har ikke du sånn autofokus på kameraet ditt da? Fordi at telefonen min er rar. Ok. Jeg ønsker meg en ny telefon. Etter to minutter. Hvorfor vil du ikke fokusere det hele tatt, særlig siden du driver og har armen din over deg? Sånn, da får den stå i to minutter. Great! Det lukter faktisk rart. No, it isn't great. Ok. Da er middagen klar. Jeg skal innrømme at det lukter litt rart. Vi spiser også med plastikkbestikk i dag, fordi at det er sånn vi gjør det. Så da får vi se da. Altså, vanlig mac and cheese er bedre, men det var ikke vondt, det var det ikke. Se her selv da. Ok, nam. Men det smaker jo ikke vondt. Det bare smaker veldig annerledes fra det vi er vant til. Det smaker veldig lite. Ja, det smaker litt, men ikke så veldig mye. Hei, hvor det går. Da har jeg planlagt enda en uke i planen min. Jeg har brukt et ganske, eller jeg må nesten si gammelt sett, siden de ikke har butikken lenger, men det her er et sett jeg fikk av Linda for lenge siden. Det er hun som har vært med på å lage logoen vår, eller banneren vår, eller hva jeg skal si. Og jeg bare synes det her var så utrolig fint, så jeg ville bruke det den uka her. Så da er det bare klart. Jeg har skrevet inn noe jeg skal jobbe. Kjekt, kjekt. Det jeg synes var så gøy med det settet her, er at det følte med en hel sånn sidebar-ting. Så det var ganske greit. Så har jeg bare sett på en ekstern her nede. Med litt punkter for neste uke. For neste uke drar vi jo til London, så da er det sikkert noe jeg må ordne den uka her. Som jeg må huske på denne uka her. Vi reiste til London på torsdagen, så den uka her skal vi filme en plan with me, fordi at da skal jeg bruke et sånt London-set som jeg har kjøpt fra Sticker Sunshine. Og så husker jeg ikke om jeg viste dere, men sånn ble det da forrige uke. Da sier vi takk for i dag og god natt. Nå sitter... Jeg har på følelsen at jeg har øynene mine nede på her. Jeg har litt problemer med å ikke holde meg våken, og jeg har ikke sovnet hittil, men jeg er ganske trøtt, så det blir nok ikke veldig lenge til jeg går og legger meg. Og da må man nesten avslutte vloggen først. Så, nei, jeg kom nettopp. Eller jeg kom ikke på det, jeg så det. Jeg har jo sminke på meg nå, som vil si at jeg må vaske den før jeg går og legger meg. The struggle. Oi.
Yes. Men Guru, skal du også si i natta? Natta! Vi vil gjerne gratulere Hermine med dagen. Vi fikk egentlig en Instagram-melding om vi kunne sende henne en video på Instagram, men vi fikk opp at profilen hennes ikke var... at det var en bruker som ikke var bruker, eller sant? Så det fikk vi ikke gjort, men Hermine, gratulerer så mye med dagen. Gratulerer med dagen! Og så vil vi også gratulere Kristander, er det sånn man sier navnet ditt, med dagen som var i går, eller 12. november. Vi fikk kommentar på en YouTube-video at han hadde bursdag da. Så gratulerer så mye med dagen! Gratulerer med dagen til begge to! Men da ses vi i morgen, og så får dere ha en fortsatt fin dag og en flott start på en ny uke. Natta! Mwah!